Når kyrkjeklokkene ringer, da begynner vi å filme. Sant du? Og fiske. Og fiske. I dag er vi på Bjørnafjorden. Rogeren har vært så grei å ta meg med her. Skal vi prøve på Altaneset til å begynne med her? Det er jo egentlig det er alt her da, vel? Er det ikke det da? Jo, her får du mye forskjellig. Ja, her kan du få hele twistposen hvis du vil. Så nå skal vi egentlig bare agne og styre opp. Eller jeg skal agne. Du holder på med gummimakka, du. Gummimakkene, vet du. De er trofast mot tid. Ja. De fanger fisk hele tiden. Jeg får agne litt. Jeg prøver med litt agne, så tester vi begge teoriene. Så da er det bare å kjøre i gang. Da begynner jeg sånn. Fireball, 400 gram. Med waterlight og alt mulig kos. Og du kjører fortsatt gummimakk og... Jeg skal ha gummimakk og rosa pils. Rosa? Ja. Ja vel. Men slager hunddagen. Snakker med Søviktorsken? Nei, vi snakker noe som er fra Amerika. Fra Amerika? Ja. Amerika! Yes. Ja, men det er greit da. Da er vi straks klar. Ja. Da sier onkelen at vi er klare. Onkel Roger. Som ikke du visste du hadde. Ja. Skal jeg her eller du der eller? Jeg tror begge må være på noen siden. Ja. Nei, men da tar vi nedslappet da. Slappet ned igjen. Det var noe på der. I hvert fall. Nå går vi ned en størrelse fra... Eller 1 og 1. En god størrelse i hvert fall, fra 400 til 150 med beta, for det var litt grunnere her enn hva jeg tenkte over i start. Så prøver vi da. Ja, det er visst noe der nå. Her er agn som er tingen, Roger. Ja, det er visst det. Neida. Da får vi nå bruke agne først. Den er nå... Livi. Den er ikke død. Ja, det kjennes ut som en sei egentlig. Jeg tror det var lurt å gå ned litt mindre. Ting. Vi må se hva det er. Da fikk vi noe fisk på filmen i dag da. Ganske tidlig også. Det er alltid kjekt. Det er en pigghår, ja. Jeg får deg også. Faen da. Det er noe litt tøffere, da.
Hvertfall når ikke du treffer så ofte på dem. Jeg gjør ikke det, altså. Da prøver vi litt igjen. Jæklig skråning med fiske i nå. Ja, her var det 170 meter. 170, det var nett 106, sa du. For litt siden. Så det er nå en bra plass skal være. Du er litt trygg. Du kan jo høre trygt om det. Ja. Du skal ikke alltid høre på riktig. Nei. Men vi får se om det stemmer da. Det får vi. Da er det et eller annet på, et eller annet på her igjen. Det er ikke noe svære greie. På, hvor mange? 165 meter styk. 165 meter. Så da gidder jeg ikke filme hele driten. Da blir den tekkelig. Det er noe lite nok i dette her. Hvis det er på i hele tatt. Ja, det er på. Kjenner vel snart noe her? Kjenner du sånn da? 300 meter igjen å sveiva! Neida. Det var litt mer fart igjen nå, ja. Det er visst en pigghår, ja. Samme jækelen. Ja, det er agntjuva dette her. When I go alone, there ain't no one ever looking out for me. Just the sun, my only shadow, all in the wind, out among the trees. Home I never see, or I'll be a prisoner. I'm doing pig walk here. Yeah, there's no clue if you want to. We have some, some here in sammanhang. Yeah, that's what we're doing. Om jeg er litt kult da. That's what we're glad for. Ja, da blir han takk. Det er fyra de her i Bjørnefjorden. Ja. Ja, vi får se på den ute. Kjør til å tanke. Det var bare pigghår der, eller det var jævlig med pigghår der inne. Ja, det var helt jævlig. Da skal vi ut og prøve etter storsengen. Det er det. Nå er jeg i ukjent farvann, så nå er det Rogeren som styrer skuto her. Vi tar oss og kjører inn til Samlingafjorden etterpå. Får du heller vise med de store fiskene. Det har ikke vært så mange av de i år da, men det kommer vel kanskje til slutt. Kanskje det? Jeg lover å håpe. Vi fører meg i hvert fall utover her. Får vi se om det er noe ute i her?
Ja. Rogeren virker å ha tro på det, så da får vi tro på han. Ja. Kan du prøve på nå da, Chris? Sei igjen. Stor sei? Ja. Hva har du fisket med da? Gummimakk. 4 stykk. Hva slags farge er du på, jo? Rød, svart, blå. Og grønn. Og grønn. Og så en Søviktorsk nederst. Ja. 300 gram, vel? Ja. Skal vi se. Står det masse fisk på rundt 70 meter. Ja. Nå kan fiske på ekkolodde, hvertfall. Fiskeren er noe galt med. Ja, det må nå være det. Neida, så... Hva er fisk på nå? Hva er fisk på? Er det noe krefter i dag? Ja. Kom tilbake når du har fått deg litt lenger opp. Ja, Chris, hva tror du at du har på nå da? Er det en stor sei fra Bjørnefjorden? Det var en sei. Synes du det gikk på noe mer nå? Synes du ble litt tyngre? Det var ikke så. Ja, nå ble det litt liv i han nå. Ja. Dette er tekt. Sjekk med litt stor fisk, ja. Kommer det noe snart? Litt igjen enda. Kommer det noe snart? Der, ja. Kommer han. Oi, oi, oi. Puff, sa du. Se der, ja. Kult. Skikkelig stor sei. Ja. Nå sitter han godt nok fast i hvert fall. Oi, han snakker også. Gjør faen, sa han. Nå holder han opp da. Ja, se der, ja. Kult. Ja, fin. Fin han. Ja. Hva var det han beit på da? Rød mark? Rød, ja. Den røde! Ja. Gratulerer med en fin fisk. Takk. Den var jo fin da. Kjempefin. Lang og slank og kraftig. Blir rett til steden. Stor hale. Ja. Jeg eller han? Nei, du er jo fin du også, men det var en fin fisk da. Ja, ja. Nei, men kjempegreier da. Ja. Få han opp i stampen. Ja. Stikk han i hodet, så han dør med en gang. Nett når jeg sto med banano i luften og skulle til å vattne, fylle på med litt fersk. Med litt saltvann. Saltvann, ja. Så beina det på hos Roger nå her. Ja, men jeg har mye snør ute. Ja. Skal ikke filme alt her. Vi får se hva det er dette her. Det er vel en sei. Får vi tru? Ser sånn ut. Ja. Nærmer vi oss noe her. Ja. Sjekk når det bøyer seg såpass mye på en Lightjager 200-350. Ja, hun sa så. Da får vi ikke bare en fisk.
Han er nå i livet. Er det to, eller? Ja. En. Ja. Sei på 4-5 kilo. Ja. Fin den. Ja. Fin den. Ja. 4-5 kilo. Ja. Extreme close-up, ser jeg. Hæ? Extreme close-up. Jeg tror du følger med dobbelthaken min. Fin mann og fin fisk. Ja, sant. Ja. Meget bra. Sløyer du fisk? Ja. Er det greit da? Ja. Går det bra? Ja. Skal jeg hjelpe deg? Nei. Skal jeg lære deg? Nei. Få få ut denne hvite svømmeblæren også. Før jeg, før jeg fingeren langs ryggraden får du ut blodet. Hører du? Ja. Jeg hører deg. Det er bra. Får ut gjelden også. Det skal gjelde mye greier inn i fiskene. De der måkene tror at de skal få noe av deg. Ja, visst det. Det er stille og fint på sjøen nå. Hvorfor kroger han seg en fin lyr her også? Ja. Lyr på 2-3 kilo. Ja, fin. Ja. Flink du. Dette kan du. Ja. Du beiter på, Chris. Ja. Er noe stort? Ja, ja. Hvis det er en, så er det stort, men... Ja. Hvis det er flere... Oi, oi, oi. Er det en bra bøye stangen da? Ja. Jeg fikk nettopp en fyr lyr. Hva gjorde du? Begynner å følge seg opp nå. Nå får du trent armene. Ja, fy flott. Du har en del... Nei, jeg vet ikke. Det er sikkert pers det da. På stang er det vel da, ja. Da vil jeg tro. Ja, du fikk vel den store langen på stang. Ja, ja, men på sei da. Ja, sei eller lyr. Eller lyr, ja, det kan være da. Rette teknikken. Dra opp og sveiv ned. Sparer du snellen din. Kjem av. Oi. To beist. To skikkelige beist. Satan! Den er svær. Den er svær. Den er... Den må du holde opp. Ja. Den bak der var jo lillebror i forhold. La det der drite få skylle ut litt grann. Der har du stå seg! Helvete! Nei, faen, der slår han seg av! Ja, der har du stå seg! Steike! Hva er det da nå? 8-10 kilo? Ja, gøy! Og så har du en... Han har spyttet ut leveren sin, han bare for sikkert kjøp. Så har du en som svømmer nede her. Ja, det er det også, den er jeg glemt. Må ikke du glemme den? Nei, vi får ta den nå da. Ja. Vi tar av dette her da. Ja, da var det den lille seien. Den lille, ja. På bare 3-4 kilo. Den er godt. Den var nok godt... Satt på alle krokene på... Ja, godt kroket, ja. Søviktorsken. Den er grei. Og det var den lille. Det var den lille. De fleste hadde vært veldig fornøyd med den da. Ja. Flott seier da.
fin sei. Ja. Ja. Se på beistet. Han er så svær, han. Hør bremsen, du. Det må være flere da, vel? Ja, jeg tror det. Dette var felt. Svettefest. Vi må se hva du får på da. Spennende. Det var en. Det var den, ja. Det er ikke så skuffende at vi var bare igjen. Nei, men han drog så jæklig at... Tok på den grønne, den. Let me see it. Yes! Hvor fin er den? Den er fin. Meget bra. Nå begynner vi å få ganske mye seier til hvert. Ja, nå er det seierfest i dag. Kom opp i seieren nå, plutselig. Ja. Nå har vi jo vår egen lille seierfestival. Ja. Reis inn til Tysnes, og så... Ja. Nei, men greie, kjempegreie da. Sløyefest, neste. Ja. Jeg har den. Ja, jeg har skikkelig. Kjekt med løytinger. Det er kjekt. Oi. Du brekker armen. En bra bøy. You can do this. Come on. Løytinger han og... Stella C5000 XG får kjørt seg i dag. Ja, da tok du hele alfabetet. Ja. Nærmer seg. Ja, det gjør det. Strømmer bremsen. Ja. Det var litt av en seierplass. Ja. Her er det faktisk ikke spørsmål om du får fisk. Nei. Kjem han. De. Det er faen meg både tre og fire. Det er faen på alle. Litt noe mer. Fire. Fire stod seg samtidig. Ja. Det er klart. Den er grei. Ja, skal vi ta det opp da? Ta det opp. Har Chris fisk igjen? Det er ikke noen store greier dette her. Jeg fikk nettopp fire stykker samtidig. Så det begynner å bli noen kilo med seg oppi der nå. Snart fremme? Nei, det er litt igjen. Takk ja. Ja, hva okay, ser du noe fisk? Fisk er da. Sei. To. To seier. Ja. Det er bra. Der for han. For han? Så var det bare en som ville leke med deg. Ja, han er der. Ta han. Ja. Har han fisk igjen, har du der reist den? Ja. Reist av fishing, slå til igjen. Det ligger noen mokker rundt her som er veldig forhåpentlig. Fyller på seg. Jeg synes det er store karen da, men... Ja, ja. Fin sei da. Fin sei? Ja, absolutt.
Vær så god, Nørstad. Hør da. Atter en fisk. Ja, for ikke det er så veldig stor. Nei, det var litt mindre de som kom nå. Eller har kommet nå. Det er blitt fortsatt igjen nå. Mer da. Rett og slett. Her med de. Her med kassen her. Så kommer det enda mer her. En denne gangen. Ja, en liten. Ja, en liten one. Hæ? En liten, det er noe fisk. Det er fisk. Seierfest. Det var egentlig lille seierfestival. Ja, rett og slett. Vil ingen ende ta dette her? Nei. Jeg, nå ser jeg for meg at det er mange små. Stoppet i fisk på vei nedover, så det er sikkert flere små. Ja. Det var en i hvert fall. Nei, det var en. Ja. Så tyngre ut enn hva det var da, kanskje? Ja, jeg gjorde det. Han var flink å svømme. Men han var noe fin da. Sånn. Olympisk svømmer. Ja. Ja, ja. Han er der one in the boat. Ikke den største i dag, men fin fisk. Fin fisk. Slager du fisk, Chris? Fytt i helvete. Ja. Det er helt lite heller. Det er ganske mye fisk her. Må du være 60-70 kilo med fisker nå? Ja, det er helt jævlig. Er du fornøyd med dagen så langt, eller? Ja. Også for at det ikke er så mye fisk i. Bare fanging. Sløying. Ja, sløying og fanging. Sløyerfest. Ja. Ja. Neida, det er gøy dette. Det ligger en del oppi den der blå stampen som ikke sløyer dårlig. Ja. Hva gjør det da? Er det noe større nå? Ja, nå er det ett med hel haug, eller en stor en. Man har fått besøk. Ja, det er nok av måter. Jeg håper det er en stor, men jeg frykter det hel haug. Ja, det hadde vært jækla gøy. Oi, oi. Hadde vært gøy hvis du hadde fått en sværing du også. Ja. Jeg bare sørger for antall deg. Ja, det er det bare da. Det er gøy å få en svær også, da. Ja. Kjem da. Det var flere. Tre. Tre stykker. De var noe fine. Ja. Triple. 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 Det er god fisk, du. Da er det. Lett i grøgge. Lett i grøs. Dette var felt i dag. Uff. Ja. Dette var felt. Med det vi hever ut, så må vi ha fått 150 kilo bare med seier. Blir artstrua hele seier nå. Det er en i hvert fall. Er det løkket den? Nei. To. Jeg har løkket den. Så er det en annen en stor en. Den andre en er stor der. Den var ikke liten den her, eller? Nei, den var fin den. Ja. Den er fin. Kom her med deg! Oi, oi, oi! Du ble! Fine fisker! Fin mann! Ja, takk! Det var helt sinnssykt med storseier i dag. Det er Rogeren sin største i dag.
Ja. Meget oppegående. Ja. Ja. Ball dette her nå. Du må jo filme ned i stampen nå da. Ja, ja, det gjør jeg da. Ja, da ble jeg full. Stamp her. Og full. Stamp her. Plass i høyden. Plass i høyden, ja. Nå begynner jeg å ligge deg i midten her nå snart. Dette var feilt. Ja. Det må vi vel kunne kalle det. Ja, god dag. Da gjør vi oss på seien. Ja. Sjokolade. Pepsi Max. Pepsi Max. Det må da være bra. Ja. Nå kommer jeg fare en annen plass og prøver noe annet. Ja. Nå har vi sikkert 150 kilo med seg. Ja. Det er helt jævlig. Ja, det var før han var... Det var i hvert fall før han var sløyd. Ja. To fulle stamper, stappfull med seg. Helt jævlig. Prøver oss på noe annet nå, da. Ja. Tenker det. Nå får vi se hva vi finner på. Ja. Se om vi finner de store langene til Chris, eller om det bare var skrønne historier. Ja. Regnet og tok oss her, så da fyrer vi telt. Nei, telt, sier jeg. Tak. Ja, ja, det er noe slags telt. Frem med presenningen. Hæ? Ja, frem med presenningen. Ja, Kalesjen heter det. Kalesjen. Så da blir det litt mer bromance her. Ja. Kos. Det blir skikkelig kos. Da er vi inne på godplassen. Så jeg kaller han. Fireballen min er klar. Fireballen til Roger med stykke av. Nei, der var han. Den er klar. Så da blir det fireball fishing. Ja. In the Samnanger Fjord. Nå når vi er så heldige og ekkolodd i dag, så kommer vi jo litt lengre på vei, kanskje. Ja, nå er det 220 meter dypt. Ja, det skrår. Ja, her skrår det. Det skrår. Men en gang hvis du går inn her, så skrår det noe jæklig, da er det plutselig ned på 120, ikke? Og så 90, og... Får følge med på skjermen. Da er vi i gang med fireballs. Roger hadde nett et eller annet bort på, men... Ja. Vi fisker med 150 grams. Ja. Så da får du jo kanskje litt mindre på og. Ja. Det var noe kjekt å kjenne at det var livene der også. Da, ja. Det er aldri feil. Jeg fisker med 400 gram, så det er vel litt mer sånn hvis jeg først får noe, så er det vel gjerne litt stort. Med heil, makrell og alt. Jeg vet ikke. Vi får se. Vi får se. Fine forhold i hvert fall. Det var helt ute i Samnanger i dag. Det var det. Måtte være ute i Bjørnefjorden for at det skulle skje noe. Det var sånn i dag. Til og med på ekkolodd er det helt... Da må han gjøre sånn. Til og med på ekkolodd var det helt ute. Ja, det var helt... Ikke en drit som skjedde. Nei. Men, vi har nå fått... Nå har vi fått fisk. Etter det sløyd, så har vi sikkert 100 kilo med seg, så... Ja. Det burde holde til de fleste, egentlig. Ja. Nei, men da beiner vi tilbake, da. Holmefjord next. Nå kom regnet og tok oss også skikkelig her. Det var ikke så veldig behagelig. Nei. Vi har vært fisket i 7,5 timer nå. Ja, vi var på sjøen i 7,5 timer i hvert fall. Ja, vi var på sjøen. Noen har fisket, noen har sløyd. Noen har sløyd. Noen har filmet. Ja. Nei, men kjempegreier. Da fjerner vi da. Ja. Ja.
kom i land, og nå regner det ganske kraftig her. Så nå er det bare å pakke sammen og komme seg i land. Og så han holder på med her. Ja. Det var bra at du gjorde dette her. Ja, det var da. Mye fisk i hvert fall. Mye fisk. Veldig mye fisk. Så. Nå er det bare å komme seg. Hei, Matt. Sant? Ja, ja. Ja. Ja, men greit. Ha det bra. Takk for turen. Takk for turen. God pote. God pote.